år blir det Trysilrypa. 9-12. September ønsker vi alle damer velkommen til fjellet. Det blir begrenset antall plasser. Det blir ikke noe afterrun i telt i år, men alle restaurantene i Trysil forbereder nå spennende konsepter for alle Trysilrypa. Så hjertelig velkommen. Vi gleder oss til å se deg på fjellet.